notre mann! Det vet jeg at den og den funker ikke. Da var jeg ikke billig. Det er vel egentlig ganske... How much can I say? But you are fucking... Oi. Hvorfor? Vet ikke jeg. Tenk meg, hva består Isengard? Du kan være hvem du vil. Ikke sykt. Din tur. Skal du være... Lego Lars. Jeg vil jo være Lego Lars. Du er jo mer Gandalf. Ok, jeg velger Gandalf. Jeg mente faktisk Gimli, sorry. Fuck deg. Jeg satt ingen fra filmen her. Hvor er jeg satt her? Det er en film om dette. Ikke bare spill. It's talking, Mary. The tree is talking. Hæ? Ja. We're taking the hubbits to Isengard, to Isengard. Yeah, boy. Hey, I'm on something. Dansk jævla. For Satan. Ayo, let's go. Har du noen spesielle abilities? Hæ? Har du noen special abilities? Hvem? Hey. Nei. Nå må du for guds skyld ikke ta alle livene, jeg trenger dem. Du dritter i alt, du, din tøffe jævel. Hva OP er ikke Legolas da? Det er ikke OP, han er bare bedre enn deg. Ja, du kan jo skyte 100 pinner ganger, det er bare å slå deg med sverd. Du må ingenting. Kan du gå hjem da? Får du lov til å gå hjem en gang? Åh, ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø, ikke dø. Ikke dø. Kommer du? Nei. Nei. Nei, nei. Nei. Kommer du? Nei. Kommer du? Nei. Nei, nei. Du må skyte de her med pilene, for jeg har ikke piler på meg. Hva er du for en Legolas da? Brukte de opp. Ja, det tror jeg. Kan du drepe han der da? Det du... Skyt de da, for faen. Det blir jo stor, det blir jo skutt. Nei, jeg hadde piler likevel. Fucking ass, jeg trenger noen helsepoeng. Der, tok jeg de. Da tar han. Da tar han. Da... Det var ikke mye feil! Det spåler jo rett ved siden av meg. Ta det samme. Der. Tok jeg den nok! Hva kødder det du dør? Hva faen? My lord. Slå de nå da. Nei. Jeg er nede. Nede fortelling. Kongen er nede. Hva skjønner du da? Vi har bare en død. Ja, helt tilbake her. Har du 40 kills, bro? Som til å se ut som en antiterrorist. Charge! Nei, du kan jo ikke bruke knappen også. Ja, det er gammelt. Det er gammelt de eksisterte. Nei, du! Nå er vi den båten i veis til. Har jeg noen special abilities? Nei, ikke sant? Å, Gud. It was not me a chance. It was not me a chance? A chance? Take a chance on me. And I need to pee. That's cool, bro. Hæ? Jeg fikk rysning. Hvorfor skrek du så, bro? Er det her borte? Slås meg. Vær så god. Du tok det, du. Du trenger ikke det, du. Det er fullt liv. Kommer du da, da? Jeg prøver å ikke dø. Mange skyter piler her. Ups, ups. Help. Help. Ja, ja. Help. Sånn, ja. Jeg er tung for piler også, for du har tatt alle. Jeg er tilbake. Ja. Skyld opp meg, det er det letteste det. Help. Den jævla f***. Vilje med det. Vilje med det. Det var ikke med vilje det. Good defending, bro. Takk. Fire. Fair. That's fair. Nei, men jeg er perfekt enn deg, hahaha. Shut your mouth. Trykk på. Ta noe som gjør han. Mr. Frodo! You should not piss on my little boy. Stop talking, stop talking. Det er bare hack and slash, den er gjerne. Ja, ja. Er det noe da? Nei, men det er gøy. Så kravstor. Du er en gammel mann. Det er noe liv der borte. Åja. Så spennende kamp. Shadows must be. Shmeager. Kjeften på deg. Okay, sir.
Okej. Fucking strappen är så lång. Kommer du då? Succé, ka. Suga. Har du kanske det då? Filthy Hobbit 6. Litt. Kom opp igjen. Kom opp igjen. Din drittunge. Kan du være her? Det var jo virkelig en utfordring. Ja. Det var det. Det var det hele? Ja. Kommer ikke ut vi? Kom oss ut. Jeg liker at han slår bakken. Han er beina opp, ja. Han knakker tåen sin. Skal ikke du si det? Det er jævlig kult da. Tror du det er sant? Eller er det bare noen folk sier det? Jeg har hørt det mange ganger. Nei, det er sant. Det er sant. Han sparker den her hjelmen så jævla mange ganger. Holy. Jeg vet ikke om jeg skal handske som han, så jævlig opp close. Åh! Oh! Excellent, ikke? Du er on fire nå. Nå er det. Nå får jeg excellent, og jeg kan gå. Hvorfor brukte de ikke Urukaiene mer i battle enn det de gjorde? Help! Help! Det var det. Easy. Ingen? Kan se på at jeg fikk alle. Er det Aragorn eller Aragorn? Aragorn. Står. Men alle sier Aragorn. Ja, det er lett for å si. Altså, den jukse greien. Good. Hacking av spill. Det er ikke greit. Jeg er bare jævlig god i dette spillet, til Louis. God i hacket, til Louis. Jeg er som Game Shark. Hæ? Også no. Får det til deg. Skjønte deg. Kjeften din. Hold kjeften på deg. Jeg sier bare jævlig godt. Hold kjeften din. Jeg må tulle. Eller gjør jeg, jeg er litt usikker. Nei, jeg tror ikke du gjør det. Hmm? Jeg tror ikke du gjør det. Ikke grin da. Jeg hadde ikke gadd å animere munnen i oss en gang. I'm dying, bro. Don't die, man. I'm dying. I need to drink your milk, bro. Hvordan klarer du ikke miste liv? Jeg vet ikke. Jeg bare slåss hele tiden. Nei, jo guttene gjør det. Nei, det er han dam, hun damen. Det var litt tidlig, da. Ja, det synes jeg. Premature ejaculation. Nå må vi bort på andre siden, med mindre de gjør det automatisk, da. Jeg tror vi må bort for denne greiene på motsatt. Vi må bort! Er ikke den her, da? Kanskje du har rett. Kanskje jeg har rett. Men det gir jo ingen mening. Nei, nå er vi jo ikke bort. Nei, det er vanlig pile, men. Heller ikke. Døde de nå? Ja. De bare sto foran elefanten, vet du. De må kjøpe seg. Bare sånn. Don't kill me, Mr. Elephant! Come on, Aragorn, Legolas, Lass, and Gimler. Gimler? Can you please save us? Fy faen. Visste du at Jake Paul hadde kommet til fengsel? Nei, hæ? Han drev som med noe plyndring og sånn. Skal jeg ha penger til det? For han har ikke nok penger. Tydeligvis. More was good. Jeg hadde nesten så spillet The Witcher. Vi må jo ta denne der fuckings fuckboyen. Yes. It's every day. Åja. Oh, yeah. Han er jo død, ikke han? Nei.
Jeg gjorde ikke hun det i filmen. Det var ikke et eller annet sånn der you can't no, ja, altså no, I'm a woman. Jeg tror ikke det var helt sånn det skjedde. Nei, det var ikke det. Hun kunne ha fingerbacks. Det gjorde hun vel også. Og det var de. Var ikke så god denne gangen, hæ? Du var bitter. Det var så jævlig bedre enn denne gangen. Jeg føler så frekk hele tiden. Ikke frekk. Jo da, så jævlig. Det er genial, nei her. Nei. Nå skal jeg gjøre noe uvanlig her. Det er det godt. Siden du ikke vil. Vil du ikke prøve noe nytt, du, nei? Kan du tenke deg hvis det da... Fuck deg da, din rumpenisse. Jeg tror ikke du skader det, du. Jo. Nei. Du halter den jo på meg. Vi er med meg ute. Kom her. Kom her. Ja, nå vil du skal komme her. Okay. Hurry up, you boy. Jeg prøver jo, men jeg sitter fast. Du, jeg får ikke lov til å gå når du går sånn fra. Kom her. Kom her. Jeg kommer ikke der nå. Hvor kommer du henne da? Oh, guacamole. Det skulle vi også ha gjort. Liv, liv. Å, oh, din... Holder du på sånn, så må vi jo faen meg sensurere alt. Haha, jeg fikk hilsene. Det gjorde du ikke. Jo. Hvorfor det? Jeg trykte jo. Jeg trykte. Go ahead and fuck yourself. Kom her. Kom her. Haha, you're too late. Oh, man. Dammit. Ah! keep up, dwarf. Jeez. Oh, man. Mulig, da. Hva er det? Da har du gått til dette. Nei, jeg har ikke bare... Jævla spill. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å gjøre dette. Nå er jeg helt nytt igjen. Mhm. Fuck. Bare opp, eller? Gikk for det. En dag. Hva nå? Hå nå kjeften. Jeg visste du ikke kom til å tenke over han luden. Amen. Jeg kan ikke for det, han er så treng. Holy. Holy. Vet hva han skal med han? Han skal sniffe på han så han kan komme. Wow. Ikke bedre enn deg. Det betyr at du suger. Vi må være forløse. Må vi det? Må vi det? Vi må det. Må vi det? Vi må det. Grafikk. Høyt nivå. Super. Duper. Åh, nå kom det lava. Det er over noe. Oi. Ja. Yeah, boy. Nei, så fikk han. Fraudaur. Han fikk ikke med seg fingeren.
That's unfair. What? Du har jo reddet verden. Du har jo reddet verden. Korte bøker. Tre korte bøker. Les Game of Thrones i stedet for. Bye! Hei!